Og hvem har vi her? Kjenner du denne fuglen? Kjenner meg? Hun er moren min! LOL! Vi må trekke sørover før vinteren kommer. Jeg er klar som et egg! Vi skal jo til Afrika! Dere glemte meg! Det er en sporvær som vil fly over havet til Afrika! Afrika! Wow! Men det er jo helt gale, Mathias. Jeg er Olga, og dette er bestevennen min, Oleg. Hva er det du driver med? Jeg har høydeskrekk. Like! You know?